Han skal vel helt nydelig. Ja, det han sikkert stor på det. Heisan, heisan, for en kvikk liten fyr. Det var da fint sagt av deg, Sylvart. Nei, jeg mener det. Den fyren er det noe ved. Takk, Sylvart. Vi synes vel han er noe utenom det vanlige vi også. Nemlig den fineste gullgutten. Se på den julige ansiktet. Spredt fred av det foran å le. Fantastisk fjes. Ja, en riktig fin liten gutt. Jommen er han det. Toppen, faktisk. Og tusen takk. Takker, takker, gammel kanin. Vet du, jeg har en snikende følelse om at det er noe mer ved denne lille rabagasten enn bare utseende, faktisk. Og det får vi da håpe. Ja, det er ikke godt å si. Kanskje han har litt av en fremtid foran seg, denne lille fyren. Åh, det var altså alt for mye. Yes. Hvem i all verden var det? Aner ikke. Jeg trodde det var en du kjente. Det eneste du kan gjøre er å komme deg ut på banen og gjøre ditt beste, gutten min. Ok, pappa. Ja vel da. Og husk, det viktigste er ikke å vinne, men å delta. Jeg vet det, pappa. Delta. Og så gjelder det hvordan du spiller også. Det er like viktig. Du må opptre ærlig og rettferdig, og være flink til å samarbeide med medspillerne. Det er viktig. Det må du huske. Takk, pappa. Jeg skal gjøre mitt best. Dette går bra, dette her. De spiller glimrende, faktisk. Oi, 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 oi! Her går du da, så det riktig piker. Det ser bra ut, ja. Hva med den lille nummer 4 på drakten? Vet du hvem det er? Vel, det er Kalle Kanin. Rene dynamitten! Synes du virkelig det? Si da, gutten er jo overalt. Jeg mener, se på han. Han er jo et naturtalent. Det er min sønn. Din sønn! Da har du sannelig noe å være stolt av, gutt! Denne karen, han har jo alt! Hurtighet, smidighet og en innervilje uten like! Seier eller dø! Nei, det stemmer ikke. Selvsagt liker Kalle å vinne. Men bare når han og lagkameratene selvfølgelig, bare når de virkelig har fortjent det. Så sier du det? Men han er en god gutt. Han kunne aldri tenke seg å ta i bruk noen stygge triks for å vinne. Der har han en skikkelig stor innstilling. Ikke slik, vennen min. Hør nå hvordan jeg gjør dette. Jeg trodde det var akkurat det jeg spilte, Mams. Ganske riktig. Det gjorde du også. Men det er ikke nok bare å treffe den riktige tonen. Ikke? Nei, du må føle musikken. Legg hele sjelen din i den. Ikke sant, vennen min? Når musikken kommer fra instrumentet, blir den felles eie. Det blir noe som angår alle de som hører den. God dag, god dag. God dag, og hvordan står det til? Ja, er det ikke helt fantastisk? Hva behager, sa du? Jeg sa, er den ikke helt fantastisk, musikken? Musikken? Pianomusikken, musikken som fyller luften. Er den ikke vakker? Ja. Musikk er godt for kropp og sjel. Nei, jeg mener den musikken. Er ikke nettopp den fabelaktig? Ja, den er bra. Den er virkelig fin. Det skulle ikke tilfeldigvis være Felix Mendelssohn. Nei, vet du hva? Det er Kalle Kanin. Kalle Kanin. Nemlig. Jeg kjenner familien.
Lille Karl er et utrolig talent. Bestemt oss for denne turen her. Jeg også. Jeg mener, før vi vet ordet av det, så flytter jo Kalle fra Hi, og det blir vanskeligere å arrangere familiepiknikker. Jeg lurer på hva han kommer til å drive det til. Kalle-gutten? Ingen fare. Ikke tenk på det, du. Han kommer til å gjøre det skarpt enten han begynner på børsen eller i veivesenet. Kanskje han blir kirurg en dag? Ja, eller profesjonelt fotballspiller. Han kunne kanskje bli dommer? Ja, det er mer penger i å bli spiller. Tenk på det, gutten vår. Maten er ferdig. Kalle, ikke bli borte nå. Livene våre. Ja, ja. Hvordan kan jeg få takke deg? Hva er det egentlig som foregår her? Kanskje jeg kan bidra til å kaste lys over det. Hvem sa det? Hvem var det? Fint håndlag du hadde med den kampesteinen, Kalle. Godt gjort, gutt. Takk for det. Flott håndverk, det der. Ah, får jeg lov? Gullrot på te. Utsøkt frue. Meget velsmakende. Men nå har jeg noe å fortelle dere. Gjennom generasjoner har faktisk vårt lille kaninsamfunn hatt i oppgave å frembringe en helt spesiell helt. En helt? Ja, nettopp. En helt som aldri hviler i sin kamp for å gjøre verden til en bedre verden. Hei, vent nå litt. Du mener ikke legenden om superkanin? Riktig, den legenden. Hvilken legend? Det er noe som går i arv fra generasjon til generasjon, vennen min. Vår legende handler om styrke, godhet og rettferdighet, Kalle. Det innebærer stort ansvar, og kaninen som får dette ansvaret må være raskere, smartere og tøffere i godhetens tjeneste enn alle andre. Kaninrådet har bestemt at det er deg, Kalle, som skal føre tradisjonen videre. Og minst like viktig er det at ingen andre får vite at det er Kalle som er superkaninen. Misforstå meg rett. Vi er selvsagt meget beæret, men er ikke vår Kalle litt for ung til å utføre slike bragder? Neida, absolutt ikke faktisk. En ung og sterk kanin er nettopp hva dette landet trenger. Men han må regne med å jobbe til alle døgnets tider. Tro meg, det ville bli tøft selv for en eldre kanin. De blir så fort voksne. Utrolig, ikke sant, mor? Var det ikke akkurat som det var i går han hoppet rundt som en ganske vanlig kanin? Ja, det var i forrige års, fatter. Ja, det var det. Tenk på oss en gang iblant, Kalle. Ikke vær redd, mamma. Jeg vil alltid tenke på deg når jeg hører vakker musikk eller fuglesang. Kalle, jeg vet sannelig ikke hva en far skal si til en sønn med ditt store kall. Og andre at du må gjøre ditt beste, og gjøre det for kongen, flagget og fedrelandet. Og for mødrelandet. Sett i gang, Kalle. Der borte ligger en hel verden og venter på deg. Og den trenger din hjelp. Kalle? Superkaninen? Superkaninen! Thank you.
Hva glaner du på? Det var en lille godbit. Jeg? Nei, jeg så bare på hjelmen din. Veldig, veldig stilig, synes jeg. Hørte dere? Dusten her tror dette er en hjelm. Men der tar du feil, fjotten. Dette er ingen hjelm, dette er en gryte. Å, jeg skjønner. Ja, jeg ser det nå. Selvsagt, det er en gryte. En kjempegryte, spør du meg. Og hvis du går videre i konkurransen, klarer du kanskje å gjette hva man kan koke i en sånn gryte? Suppe. Suppe? Det måtte i tilfelle bli suppehue, ditt suppehue. I en sånn gryte som denne her, lager man ikke suppe, nei. Man lager kaninstuing. Vet du hva? Jeg tror vi to skal ha en middag sammen snart. Jo snarere, jo bedre. Unnskyld meg, jeg kunne ikke unngå å legge merke til skiltet. I vinduet der man søkte etter en erfaren pianist. Ja, vel. Men hva vil du? Nei, jobben. Jeg lurte på om den pianistjobben fremdeles var ledig. Hei, Bosse, det står en type her som påstår at han kan pianisere. Ja, men det er jo fantastisk, helt utrolig. Hei, jeg heter Bosporus Panda, men alle kaller meg bare Bosse. Hallo, jeg heter Kalle. Alle kaller meg Kalle. Ja vel, men hvorfor slår ikke du deg ned bare med brettet der, Kalle, gamle venn? Og så skal jeg rope på Kanina, vår talentspeider, og skal vi høre deg spille. Kanina, Kanina, kom igjen! Hei, jeg er Kanina. Hei, kall meg Kalle. Hei. Kalle. Å vel, nå når alle skulle være representert, man må rive av noen raske rytmer på brettet der, Kalle. Raske rytmer skal bli, Bosse. Se til gang, da. Ja da, det var jo pent spilt. Takk. Altså, vel, Kalle, misforstå meg rett, men altså, det er ikke det at du ikke spiller bra. Ja. Nå er jo ikke akkurat denne sjappa her konserthuset. Nei, og så da? Nei, dette er en rockeklubb, ser du. En rockeklubb? Ja, du vet, sånn der... Ba, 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 ba. Ja, sånn omtrent går bassen, ikke sant? Ja, visst, ja. Ja, omtrent sånn, ikke sant? Da blir melodilinjen noe a la... Ja, det var virkelig råkult, må jeg si. Du sa aldri noe til meg om at du var musiker. Samtalen kom liksom aldri inn på det. Vel, jeg beklager, mine herrer, men hvis dere ønsker å lytte til vår eminente nye pianist Kalle her, er det dere må vente til vi åpner, og det er fremdeles noen timer til. Ja, men det er jo akkurat derfor vi stakk innom, Småen. Yes, Småen. Ja, vi var nemlig veldig redde for ulykkestatistikken i, hva heter denne sjappa her? Rockens Vugge. Akkurat, vi var nemlig dypt bekymret, var vi. Og så tenkte vi at Rockens Vugge høyst sannsynligvis trenger en ny og bedre ulykkesforsikring, tenkte vi. Men vet du jo aldri når ulykken er ute. Tusen takk for omtanken. Jeg skal love å diskutere saken med forsikringsselskapet mitt. Jeg tror ikke du er riktig fattig poenget, Småen. Du skjønner at fra nå må du simpelthen betrakte oss som ditt forsikringsselskap. Og i dag er det din lykkedag, faktisk. Et tilbud du ikke kan avslå. For 5000 garanterer vi at sjappa forblir hel. Ja, ellers blir den halv.
Jeg tror det er på tide at dere går, mine herrer. Men du har jo ikke kjøpt forsikringspolisen enda. Nå. Så, kamerater. Hvis det er så at småen her ønsker at vi trekker oss tilbake, så gjør vi selvsagt det. Personlig mener jeg at det er helsefarlig å bli her, faktisk. Kom igjen nå, kar. Jeg lukter naturkatastrofe lang vei. Skal jeg si deg en ting, Kalle? Ja, gjerne. Hva da? Du er jammen råd til å spille på piano. Kaniners Band! Kanina. De kalde kaniners band var bra. Takk for det. Du spiller kult, du. Så kul ut gjør det også. Jeg vil finne meg et sikre rykevei av deg. Vent, hva mener du? Ja, bare at hvis du vil ha helsen i behold, ikke bråk med MC-revene. Kanskje de har det. Kanskje de burde gjøre noe annet. Nei, Bosse, du tar feil. Hvis vi kapitulerer for dem, vil vi bare gjøre det samme mot naboene. Og til slutt mot alle. Og før vi vet ordet av det, har det hele byen i sin fulle hånd. Men hva kan vi gjøre med det, da? Hei, jeg har det. La oss fikse en protestmarsj. Si hva vi mener. La folk få vite hvem vi er. Hold opp, folk vet jo hvem vi er. En gjeng reddharer, kaniner. Det er det som er vitsen. Hvis vi står sammen, skjønner de at de ikke bare kan herge med oss om de vil. Enig, det var en god idé. Jeg stemmer for den. Jeg kan lage plakater hvis dere vil, henge dem opp og kontakte folk på gatene. Hva som helst. Bare si hva som skal til. Ok, Kamina. Litt av en pianospil vi har skaffet oss, hva? Men du forstår ikke, Kamina. Vi vil bare ikke ha noe trøbbel. Ingen av oss vil ha noe trøbbel, Anna.
Vi får så vidt ender til å møtes som det er. Vi vil bare ha fred. Akkurat det mente Bosse også. Blir vi med på marsjen, får vi kanskje bråk. Men hvis ikke... MC-gjeng. Idioter, tåper, klovner. Det er duster som dere som gir råttenskapet dårlig rykte. Vi ser da nå og hører etter. Dere klavpanner, dere deltar i protestmarsjen på syklene. Unnskyld meg, sjef, men kanskje Mikkel like forklarte tydelig nok hva marsjen gikk ut på. De marsjerer jo mot oss. Det er det de gjør mot oss. Jeg vet det, Havredakke. Det er derfor vi bruker mot oss syklen, ikke sant? Dere deltar i marsjen alle sammen bakerst. Og hold dere nå for deres egen sikkerhets skyld. Bakerst, hva? Hvis det er meningen at alle skal se oss, burde vi ikke da heller kjøre forrest bakerst! Bakerst, sier jeg! Fullt ord her, planlagt en aldri så liten overraskelse til dem som våger å motarbeide oss. En overraskelse som ikke skal bli lett å glemme. Som den gjengen som øde av Rockens buke. Er det peng? Dårlig og nød på gang. Fylleren, det var ikke særlig bra. Ubra. Kanskje de pønsker på noen muffins? Kanskje du skulle ta deg en titt bakerst i toget, Kalle? De der sleipe revene forgriper seg vel ikke på noen av demonstrantene? Jeg tror faktisk jeg tar meg en tur bakover i terrenget for å sjekke utsikten. Gjør det. Så jeg tok meg en tur til enden av toget for å se hva det hadde foret. Men plutselig brøt de opp og forsvant. Da var det alle klappet. Ja, alle ropte hurra da denne fantastiske flyvende heltetypen reddet broen fra oss alle sammen. Virkelig? Ja, ikke vet jeg, men noen ropte og kalte ham superkaninen. Gosh, for jeg som trodde at jeg var der det virkelig foret. Nei. Det er ikke det at vi er noe modigere enn dere andre. Eller mindre redd for revebanden. Neida, det er vi ikke. Men det vi også vet sikkert, er at hvis noen av oss, hvem som helst, gir etter for trusselen deres eller terrorismen, da er vi alle fortapt. Vi må være modige og stå sammen, alle sammen. Og jeg tror at vi er så modige. Takk. Takk. Dere kjenner jo meg.
Og dere vet at jeg alltid prøver å være rettferdig. Jeg vil ikke ha noe bråk. Dette er en skummel bande. Det de prøver å gjøre er å ta over byen og bestemme over alt og alle. Og det kan vi ikke tillate. Ikke på vilkår. Dere kjenner jo klubben min, Rockens Vugge. De har ødelagt den fullstendig. De knuste alt, og jeg må innrømme at jeg først hadde mest lyst til å gi opp. Men jeg har ikke tenkt å gjøre det. Det er nemlig akkurat det revegjengen regner med. Og så lett skal de ikke slippe. Vi skal bygge opp Rockens Vugge igjen. Vi støtter deg, Bosse. Ikke misforstå. Men hvor skal du få penger fra til å gjenoppbygge klubben din? Jeg får vel begynne med å tømme sparegrisen, vel? Neida, jeg skal si dere hvor vi skal få pengene fra, jeg. Vi skal legge ut på konsertturné over hele landet. Vi skal spille overalt. Kanina har allerede fikset flere viktige spillejobber, som i Nord-Odal og Lofoten og Indre Agder. Alle vil få besøk av de kalde kaniner. Hva må dere ta dere sammen? Behandler dere folk med silkehandsker? Er det bare dere selv de går utover? Den der fillekaninen skal komme til å angre at han noen gang forlot fuglen! Bare gi klær sin avlustor! Yes, vi skal skremme vannan! Men vi skal ikke skremme ham! Vi skal knuse ham! Bra, tenk, sjef! Jeg liker det der med å knuse! En ting bare, hvordan? Hvis du hadde å gjøre med en plagsom, ekkel liten kanin som at de kan fly, ødelegge alle våre planer, og på toppen av de er sterk nok til å redde en bror som er i ferd med å falle ned, hva vil du gjøre da? Sette Kåre Kill og Gruse med grov om! Kåre Kill og Gruse med grov, du liksom! Du bekymrer meg, Mikkel! Hva med Steffen Tangstad, da? Dobbeltust! Steffen gjør ikke sånne jobber. Neida, vi skal få den sterkeste, mektigste fyren som finnes til å gjøre jobben for oss! Men det er jo pingpong, sjef! Det er nettopp beskrevet pingpong! Ikke dårlig til deg å være Viggo. Det var ikke at du kunne tenke. Jo da, men det blir ikke lett, sjef. Nå er jeg så gitt. Men jeg mener, pingpong er ikke akkurat en av oss gutta. Kan det nærmere bestemme litt de andre gutta? Ja, hvis du skjønner hva jeg mener, sjef. Jaså? Ja, så det blir kanskje ikke så helt rett å be ham ta kverken på kaninen. Du er en tosk, Viggo. Vi skal ikke be ham pent om å gjøre det. Vi skal tvinge ham til å gjøre det. Ja, men det var en god idé, sjef. Men hvordan skal vi gjøre det? Vi skal lokke ham i en felle, dust Mikkel. Telegram til herr Pong. Ja, det stemmer. Jeg er herr Pong. Skjønt de fleste kaller meg Ping eller Pong. Ja, altså herr Pong. Jeg har dette ekstremt viktige telegrammet til dem. Jeg har faktisk lett etter dem i hele dag, tro meg. Et telegram til meg? Ja, la meg lese det for dem. Kjære Ping, stopp. Det var kort. Avskjedsselskapet til de kalde kaniner er flyttet. Jo. Stopp. Følg etter telegrambudet til det nye møtestedet, stopp. Hilsen, Bosse, Kanine, Kalle og stopp. Døggeren, hvorfor i all verden har du flyttet avskjedsfesten? Spør ikke meg, jeg er bare budbringeren. Det lyder mystisk, jeg mener, vitsen var jo at festen skulle foregå i Rockens Vugge, eller resten av den. Jeg var ikke forferdelig hva de fele fyrene gjorde med den koselige sjappa. Jeg mener, var det ikke forferdelig? Jo. Der har vi to og halv allerede. Den hører ikke din her i baga. Unnskyld at jeg spør, men er du sikker på at det er her vi skulle holde avskjedsfesten for kalde kaniners bånd? Sikkert som banken, Ping. Sikkert som kjernekraft. Det står alt sammen her i telegram, ikke sant? Ah, du må kvittere først, vet du. Autografen.
Ordre fra selveste telegramdirektøren. Noen av dere som har en pen? Der ja, det var det. Nei! Natti, natti, pingengutt! Kom, tenker! Sett i gang! Opp med dampen! Vi har mye å gjøre! Kom igjen nå! Frem opp! Kom igjen, Karl-gutt. Vi har en lang kjøretur foran oss, vet du. Jeg vet det, Bosse. Men jeg liker bare ikke tanken på å dra uten å finne pingpong. Ikke ta det så tungt. Jeg mener, han er sikkert blitt forhindret. Jeg tror Kalle har rett ting så uttrykkelig at han gjerne ville komme på festen. Her er det bare noe som ikke stemmer, altså. Sa ikke den lille Dagsen at han så ping på stasjonsområdet sammen med en mistenkelig utseende budbringer? Og her er pings kam. Ja, og her ligger en bedøvelsesprøyte, men hva så? Hva så? Her er noe muffen, sprøyten, budet, kammen. Jeg lukter levestreker. Nå da, Kalle, ta den litt rolig da. Hei dere, hvor går dette togsporet? Til neste by, vel? Og etter det? Ja, ikke sant? Til byen etter den igjen. Og så da? Hva pønsker du på, Kalle? Toget går og går. Ja, hvem vet når det kommer til døren? Ja, vi burde i hvert fall komme oss av gårde hvis vi skal nå konserten vår på Rottefella. Skal vi spille på et sted som heter Rottefella? Et av de aller hotteste stedene i byen. En av de hotteste stedene, hva? Vel, hva venter vi på? Rottefella, here we come. Helt sikker. Jeg mener, det er ikke mange steder som dette, ikke sant? Ja, det er bare det at jeg ser ikke snurten av Rottefella. Jo da, men her er det jo god plass, mener jeg. Men jeg har på følelsen at vi ville finne lettere frem til flåtet oss ned ved elven. Kom igjen, alle sammen. Hopp ombord. Jeg skal skyve dere. Jeg mener skyve oss fra. Jeg hjelper! Nei, nei, hopp ombord. Jeg fikser dette. Dere skjønner, min far var i marinen. Jeg synes jeg husker du fortalte at faren din var doktor, ja. Vel, ja, jo da, det er han, marineleger. Alt i orden. Jeg tar veien over land og møter og legger ned ved leirplassen. Ser dere om en times tid. God aften, unge mann. Velkommen til Rottefella. Jo, men jeg er glad for å se dere. Vi har lett overalt etter dette stedet. Er dere ved tilbordet? Vel, nei, dessverre. Jeg tror ikke dere skjønner. Vi spiller i Kalle Kaniners band. Vi har spillejobb her. Ja, men i så fall, bare stig på! Men bare så dere vet altså, jeg kan ikke svømme, så dette her liker jeg overhovedet ikke. Du skjønner, egentlig er det ganske enkelt, min bananspisende venn. Vi liker deg, det er hele vitsen. Og vi vil ha deg som medlem av gjengen. Bare si ja, og så slutter vi med denne leken. Ikke tro at jeg ikke setter pris på tilbudet, men faktum er at jeg ikke er sånn medlemstype. La meg gjøre dette klinkende klart for deg, din ape. Følg oss. Si at du vil hjelpe oss å knuse superkaninen. Det er alt. Og vi skal øyeblikkelig slippe deg ut av den ekle tanken. Nekter du? Er du fortapt? For all din! Jeg vil faktisk ut herfra, veldig gjerne. Men superkaninen er en fin fyr. En superkanin, faktisk. Og derfor kan jeg heller ikke gjøre han nå. Det er klart, altså. For en dyst. Skyld den apen ut av mitt liv! Gutta i Kalle Kaniners band. Kul tis, ikke sant? Hva spiller du for deg, Spån? Piccolo-fløyte? Nei, jeg stepper faktisk. Er det steppdansen? Hæ? Er det ingen steppdansen?
annet dere kaller kaniners bann, vel? Vel, hvis du ikke tror meg, så er det vel ikke mer å snakke om, da. Å ja? Hvis du påstår at du kan steppe? Ja, så la oss få se det med egne øyne, da. Nei, er du sprøl? Dette kan bety trøbbel, vet du. Vi skulle ta en rett med til Mikkel. Slapp av. 20 minutter er den hamburger likevel. Kom igjen, mann. Stepp i vei. Stepp i vei. Talent, jo. Ja, og så er den borte også, da. Men